Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny gallery-shoutout her I dag. Dere har spurt om å få mer, og jeg vil veldig gjerne bidra til å vise mer av hva andre lager på galleriet. Den gangen her så det en shoutout til Tasneem på galleriet, og hun har laget en Tinkerbell's Lighthouse, som jeg så den på Twitter, og jeg synes den var så fantastisk. Fantastisk. Så min første tanke det var jo å ta den inn I Disney Challenge hvis jeg skulle ha Tinkerbell, eller jeg litt usikker på hva hun egentlig heter på norsk. Men uansett så fant jeg en mod som ble lagt ut her om dagen, rett før helgen. Og den fant jeg ut at den vil jeg teste, og så kom jeg på at ja, men det huset som jeg så av Tasneem, da kan jeg jo slå to flyer I en smekk. Og det det jeg på vei til å gjøre her nå. Så da håper jeg at du liker det som Tasneem har laget her. Jeg I hvert fall veldig spent på å se. Jeg har bare sett grovt over. Og jeg overbevist, så jeg håper du vil fortsette å se på denne videoen her. Og at du laster ned Tasneem sitt bygg. Jeg vil også legge til en link under her, med link til den modden til de alvene her. Å herregud, se på det her! Det så utrolig kult at de kan bli alver! Det så ekstremt kult! Så hvis jeg da trykker på I can fly, fordi dessverre så den modden her på engelsk. Se så kult det Herregud! Og for å få lagt til den modden her, så det egentlig akkurat noe som vanlig. Altså, du må ha vindrør eller 7-zip for å få pakket ut den fila. Og så bare, når du har fått gjort det, pakket den ut, så tar du den da I EA-mods-mappa di. Så når du da har da kommet deg inn her, og så går du da inn I enten et nytt spill eller I CAS, så jeg bare tar nå på Cast Full Edit Mode, fordi jeg vil vise dere hva dere må gjøre her for å få det til. Så da bare trykker jeg på henne og endrer I simskaperen. Okay. Så når du da inne I Cast, så vil du da få en ny sånn personlighetstrekk. Og da finner du den under livsstil. Så finner du da en ny en som heter Fairy. Alver de beskrevet som elegante, men rampete, magiske personer som elsker å spille puss på andre simmer. Jeg har også lagt til søsteren til den alven her. Jeg skal da også vise dere hvordan en vanlig sim kan bli en alv. Så som du da ser nå I Kas her, så har hun da helt vanlige ører. Men så vil jeg da vise deg veldig, veldig snart, så vil jeg da se at hun har fått alle ører I spillet. Så som du da ser her, så har hun da tydelige alvetrekk I spillemodus. Og du ser også på vingene at de bittelitt annerledes enn de var I CAS. Så hvis vi da går på mennesket vårt her, så kan vi da, for hvis du da for eksempel da ikke vil da gjøre det på den måten som jeg gjorde det med den ene I CAS der, så går du da inn på byggemodus og under trær. Så I den moden her så vil du da også få med en CC som da et tre. Så det vi da gjør at vi tar da den plead du ferries for å da kunne bli en all selv. Bahira. Oh, Zaful. Da har vi nettopp blitt omgjort til en alv. Da det egentlig bare å spille I vei. Så som et trinn 2 da, I denne videoen her, så vil jeg da vise bygget som da Tasneem har laget. Og jeg, herregud, jeg synes det bygget her det så utrolig kult, og det så gjennomført laget. Tasneem veldig flink. Der så vil jeg da ta dere nå med inn på en tur I det huset her. Så det første rommet vi skal til, det jo da stua. Hun har fått den rette stilen, og så synes jeg at det var utrolig kult det hun har gjort her. Hun har da laget sånn bilderammevegg. Og det synes jeg egentlig var veldig stilig. Og så, ja, jeg likte egentlig sånn generelt det hun har gjort her med detaljer, og det så utrolig gjennomført.
Og hun har også lekt seg litt med ulike stiler. For eksempel sånn som du ser her, så har vi da flere forskjellige stiler, men allikevel så har hun fått det til å funke, fordi hun har på en måte tenkt veldig helhet. Så det liker jeg egentlig veldig godt. Og så, jeg elsker den her, og den lampa her. Den har jeg aldri tenkt over. Men nei, i hvert fall det som veldig gøy er at det ikke, jeg har på en måte mine favoritter, og derfor så blir det da til at jeg bruker det samme om igjen og om igjen, og da er det veldig gøy å da kunne se litt nye ting. Så for eksempel av den stilen hun har gjort på kjøkkenet her, synes jeg egentlig bare utrolig stilig. Og igjen, det er helhet gjennom hele her. For eksempel, jeg ville aldri tatt den vasken her til de benkene her, men Tatsween har fått det til å funke på en veldig god måte. Og så synes jeg det var veldig kult med den detaljen med de fairy lightsa her. Og sånne små detaljer, sånn som det her, og den lille engelen der, det er så utrolig gjennomført. Og så har vi da et soverom her, som jeg synes var, herregud, det er så utrolig fint. Og så synes jeg det her var stilig. Det her hadde jeg faktisk ikke regnet med. Og så har vi da badet her, og jeg liker også at hun har tatt inn den lille detaljen med kattesand der. For eksempel da, hvis du vil ha dyr. Og den her la jeg faktisk ikke merke til i sted når vi var i stua. Så det er da bare klart for at dyr kan flytte inn. Og så har vi da et tårn på det bygget her. Der du da kan gå opp for å da drive med litt sånn arts and crafts oppe. Med da maling, verktøybenk og musikk. Og så er det da en sånn liten veranda oppe her. Så det var da bygget til Tatsween, og jeg håper virkelig at du velger å laste ned det her, fordi det bygget her var bare helt utrolig kul. Men da vil jeg uansett få takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra, og ha en riktig fin dag videre.